om kunnskap, evne, dyktighet, det er kompetent folk i bedriften og så videre. Det å ha en egen kunnskap. Så går det kanskje. Ja, ok. Men, når jeg bruker kompetanse, så er det når vi skal diskutere hvem som har ansvar for hva, så bruker vi med en annen betydning, og det skal man være klar over. Og det er rettslig handleevne. En ordfører eller et formannskap har en rettslig handleevne til å fatte vedtak innenfor det og det saksområdet. Men det sier ingenting hvorvidt de dyktige, altså oppe i hodet, har kunnskap om sånn og sånn. Det er noe helt annet. Så hvis en politimann har rettslig handleevne, da er det spørsmål hvilken myndighet han har. Men om han er kompetent, det er jo spørsmålet om han har lært seg rollen å dirigere trafikken. Og tilsvarende innenfor alle sektorer. Så vi skal være klar over at rettslig handleevne Det skal være litt oppsvar. Og så har jeg kanskje lyst til å kanskje ta det og lage en pause. Jeg dvelte litt i går kveld etter med redningstjenesten. For redningstjenesten, det må dere ha med dere. Redningstjenesten i dag er basert på et kollektivt lederansvar. Et kollektivt lederansvar. Det betyr at redningstjenesten med de representanter som sitter fra havnevesenet, heimevernet, politiet, brann, helse, de har innenfor sitt fagområde ansvar for totalresultatet, hvor de drøfter seg fram til en beslutning som er felles. Det er ikke nok ledet av en politimester som sitter i forum og leder diskusjonen, men beslutningen er en kollektiv. Leser gjennom det notatet som jeg fikk av Justisdepartementet. Dette er et kollektivt ledelsessystem. Det som skjer nå, eller det som kan skje, i knyttet til politistrukturen, man skal på dette kurset drøfte litt det. Er det slik at vi er i ferd med å gå bort fra det kollektive ledelsesansvaret knyttet til redningstjenesten? Det er en problemstilling som vi skal komme inn om flere ganger i høsten. Og det spørsmålet utløses ved å fjerne, altså ved å endre. Har man små politidistrikter, sånn som i dag? Dette er en vanskelig problemstilling, men det kommer jeg inn på flere ganger. Har vi dagens politistruktur, så har vi et LRS som vi snakket om. Det er knyttet til politimyndighetens ledelse, altså i politimesterens stab. Og så skal det gjennomføres trekkene gjennom en operasjonssentral. Hvis de to elementene flyttes til Trondheim eller Bergen, så blir det spørsmål, hvor blir den legitime lokale tilknytning til brannvesenet? Representerer ikke du brann? Jo. Hva med heimevernet? Hva med sivilforsvaret? Men kan det være at spørsmålet kan være hvordan LRS vil bli etablert? Ja, men det er det som er mitt poeng. Ja. Det ser du klu her. Ja. I dagens formelle struktur, og slik tror jeg ikke det kan bli noe forandring på, så må LRS-etableringen være der hvor ledelsesmyndigheten er. Og den skal være knyttet til politiets fellesoperative sentral, for det er de som er det utøvende ledd. Så hvis den flytter fra Kristiansund til Trondheim, så har du ikke noe stabsoppsett. Det eksisterer ikke noe lokal redningssentral i Nordmøre, eller Romsdal, eller Sunnmøre. Det er det som er problemstillingen. Og grunnen til at dette har blitt litt sentralt og lite oppdaget, det er jo det at politianalysen på side 12, jeg har engasjert meg litt i dette spørsmålet, på side 12 så sier det at vi tar ikke et stilling til, vi vurderer ikke redningstjenesten. Vi skal diskutere politistrukturen vi. Og siden politistrukturen er ikke monopolorgan for redningstjenesten,
så det ikke med i politianalysen. Politianalysen har ikke tatt opp i seg, det står helt klart innledningsvis, vi diskuterer ikke redningstjenesten og de innvirkninger dette må på redningstjenesten. Og det det da kommet fram som et spørsmålstegn. Hva nå med redningstjenesten? Så ligger altså politistrukturen spørsmål i departementet, og samtidig så redningstjenesteinstruksen også til vurdering i departementet. Så nå må de komme fram med en ny politistruktur, og den må da være linket til den fremtidige redningstjenesten. Ellers blir det helt kaldt. Så hvordan de løser det, det er litt uklart. Jeg vil bare nevne det at det en del problemstillinger. Vi må ikke få en personifisert redningsledelse. Det kan ikke være den enkelte innsatsleder som kommer kjørende i bil til Ørsta, som skal være ledelsesapparat på vegne av heimevern og sivilforsvar alle sammen. Det må jo være den felles kollektive redningsledelsestrukturen som vi har. Den må være et eller annet sted. Hvis du da tenker Åknesrenna, tenk på det i går kveld, det et godt eksempel. Vi vet at Åknesrenna kommer, altså raset kommer en eller annen gang. Om det 100 år eller om 3 år, det vet vi ikke. Men sett nå at vi gjør det, altså myndighetene gjør det som politianalysen legger opp til. Så tar vi og legger ned Stranda lensmannskontor, som omfatter Geiranger, turiststedet Geiranger. Og Åknesrenna går, så har du politimyndigheten i andre steder, men du har redningsledelsesapparatet i Trondheim. Det skurrer i mine ører. Så når man tar en omorganisering av en tjeneste som så viktig i totalberedskapen som politiet, så må man klare hvilke implikasjoner det har for samfunnsberedskapen og samarbeid med for eksempel brann, sivilforsvar, heimevern og så videre. Så den omstrukturering, og det har jo skjedd en veldig sentralisering på mange områder i etat etter etat. Går du i Nord-Norge, så har altså forsvaret rykket tilbake fra mange forskjellige steder. Politiet har rykket tilbake, blitt mer lagt ned forskjellige steder. Sivilforsvaret har blitt helt endret. Heimevernstrukturen har blitt endret. Slik at distrikts-Norge, det er noe av min problemstilling her, distrikts-Norge, folk som bor utover, spørsmålet er, har de fått et svakere beredskap, mer sårbarhet, eller har de blitt skjerpet? Og når vi nå snakker om politistruktur og ny 110-struktur og alle disse reformene som på gang, som det ligger i dokumenten som dere har fått, så må man i alle fall sørge for at man har et samordnet blikk. For totalspørsmålet er jo, får samfunnet en bedre samfunnsberedskap enn det vi har, eller skal vi ha det fortsatt i lappeteppet vi har? Så vi må oppspå det med hvem som har kunnskap om en ting, men hvem som har rettslig handleevne, det altså hvem formelt, hvem kan stilles til ansvar, hvem det som ment fra lovgiverens side å ha myndighet til å treffe hvilke beslutninger. Kompetanse. På dette kurset så vil dere få øket kompetanse. Det vil få mye kunnskap om samfunnsberedskap, men bare ved å være student, så får ikke dere økt rettslig handleevne. Men hvis du da går tilbake til kommunen og får en annen stilling, så kan du få økt din rettslige handleevne, naturligvis, men det har ikke noe med til selve kurset å gjøre. Så kompetansen må være litt oppspå. Vel, da vi over på selve kommunen, som selve, ja, man nesten sier, etter min mening, jeg har stilt dette her i 30 år, og det utvilsomt det den sektoren, det den instansen i samfunnet som etter min mening har fått større og større betydning knyttet til det risiko- og trusselbildet vi ser. Større og større betydning. Og skal vi senere komme litt tilbake til dette med kommunereformen, fordi det er spørsmålet hvilken grad dette kommer inn, er tatt i hensyn til. I sårbarhetsutvalget, der ble det gjort en rekke analyser, dette altså for 15 år siden, vel det. Der gjorde vi en analyse av hele landet,
og fant ut i hvilken grad er Bindal kommune, Moland og alle kommuner i landet, de fleste kommunene ble grunnundersøkt. Og så ble det spørsmål, i hvilken grad er denne kommunen gjort noe systematisk arbeid knyttet til sårbarhet og beredskap i kommunen, til gunst for borgerne. Og det var et veldig variabelt bilde, slik at sårbarhetsutvalget konstaterte, vi fastlo i det endelige teksten, at gjennomgående lav beredskapsbevissthet i kommunene, det var en veldig ujevn kompetanse, kunnskap, og manglende generell beredskapsplikt. Rettslig håndhevelse. Det var for lavt. Måtte føre til en lovregulering. Det førte da til at vi fikk en lang prosess som jeg har fortalt om tidligere, disse utvalgene og utredningene, og så fikk vi da denne loven som dere har nå fått foran dere på pulten, som heter sivilbeskyttelsesloven i folkelig tale. Det heter jo ikke det formelt, men kalles det. Det er altså bakgrunnen. Noen altså holder på den hele tiden. Det er så dumt å stå sånn baklengs. Ja. Så er det slik, vi må ha to tanker i hodet. Det er ikke slik at når vi holdt på med det sårbarhetsutvalget, så var det ikke slik at kommunen ikke hadde handleplikter knyttet til beredskap. Det var ikke slik. For vi har utviklet det moderne stat og det moderne forvaltning i kommunesektoren. Og det er særlig innenfor helse og omsorg, så er det brann og så videre. Så det var betydelige deler av lovgivningen som hadde plikter for kommunen til å sørge for et visst nivå til gunst for borgerne. Det var det. Men det var innenfor kakestykket. Enten brann, helse og så videre. Og det var ingen tverrsektoriell samordning, og det var ingen generell beredskapsplikt. Så kommuneledelsen hadde egentlig, ja, dette står just i brannloven, det har ikke jeg noe med, det er brannsjefen som ordner med det. Ja, dette står i helseloven, og ja vel, jeg hører du sier fylkesmann, men dette har jo ikke vi tenkt på, vi som sitter i kommuneledelsen. Dette får kommunelegen ta seg av. Den type resonemanger. Men det vil man bort ifra. Det var kommunestyret som skulle ansvarliggjøres for å heve bevisstheten knyttet til sårbarhet i kommunen og de respektive beredskapstiltak. Derfor så har vi fra før av, her er satt opp en del, det finnes jo flere, men dette er de viktigste bestemmelsene, som, eller lovgrunnlagene, som gjelder kommunens ansvar på spesifikke områder. Og her er det jo noen som er særlig knyttet opp til brann- og eksplosjonsloven, en kjempeviktig plattform for kommunal forpliktelse knyttet til sivilbeskyttelse. Vi har helse- og sosialberedskapen, og så har vi noe som enhver av oss som skal bygge en garasje eller må sende inn en byggesøknad til kommunen. Kommunen har jo en byggesaksbehandling. Og det har jo et eget kapittel som knytter seg til at man skal tenke litt, hva er risikoen knyttet til denne bygningskonstruksjonen, for eksempel ved flom eller orkan og så videre. Kan dette være gjerdekonstruksjoner som faller ned på naboeiendommen eller som forhindrer friferdsel og så videre. Så kommunen har hatt disse spesifikke kravene. Nå er det en melding til dere. Jeg tror i går kveld så fikk jeg sendt over at de foilene som ligger her, som brukes i dag, og de som ble brukt i går, og mesteparten av det som kommer i morgen, det ligger inne på Fronter. Er det noen som har Fronter oppe her? Kan du... Jeg tror Øystein sa at han hadde fått det inn. Vi så det i stedet her. Det er jo Fronter jeg bruker nå. Ja, det er det.
Greit, greit. Ja, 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 sånn det. Neste! Neste! For jeg fikk en nikk på stikket, jeg hadde ikke stikk den. Vi skal jo være klar over, og når folk hører på meg sånn, i disse timene, så kan man tro at det bare juss. Men altså, jeg begynte med innledningsvis at det viktigste for å strukturere et rammeverk for roller og ansvar, det å sette opp rettsregler. Men vi må jo være klar over, og det kommer godt til syne i kommunene, at struktur, rettslige regler, det jo ikke det eneste rammestyrende verktøy man har. I en kommune så det mange andre aktører som i det daglige oppfattes som vel så viktige. Det jo spørsmålet om hvordan har den enkelte kommune organisert seg. Kommunene i dag ganske fri, de har en rimelig fri adgang til å organisere sin virksomhet. Poenget at kommunestyret politisk ansvarlig for hvordan kommunen har organisert seg. Og det finnes jo mange sånne standardmodeller. Og det klart at i dag så det også veldig sentralt spørsmål hvorvidt en kommune har gått langt i outsourcing. Og dette med outsourcing sentralt i beredskapssammenheng. En kommune som går veldig langt ut og selger fra tjenester, setter ut, kjøper inn tjenester, det klart at det kan gå ut over, skal vi si, garantinivået. Hvilken garanti har borgerne for at den tjenesten virkelig blir ut? Eller det billigste tjeneste på brøyting, eller hva det må være? Så kan det gå ut over beredskapsmessige forhold også. Responstid. Responstid, ikke sant? Sånn ting. Flott at dere spiller med på dette, fordi at dere har jo praksis og eksempler sikkert. Det interkommunale samarbeid, det også førende for hvordan den reelle situasjonen og også styringsmekanismen i en gitt situasjon. På mange områder, siden vi har så mange små kommuner, så har dette med interkommunalt samarbeid blitt ganske omfattende og uoversiktlig. Jeg så en høyskoleutredning en gang som gikk på at for 15-20 år siden så var det en veldig inspirasjon, og det var liksom inn med interkommunalt samarbeid. Men når man da går tilbake og ser hvordan dette har virket, så det mange kritiske spørsmål, mange gikk for langt, og det viser seg at det styringsmessige forhold, ikke minst, hvem det egentlig som ansvaret for det interkommunale ansvaret i gjennomføring av tjenesten? Så det styringsmessige er litt komplisert. Så mange små kommuner, og det reiser jo da tilbake til kompetanse. Det muligheten for små kommuner å ha noe særlig kompetanse på beredskapsplanlegging, og hvordan det egentlig dette foregår i Gjemnes kommune? Det var du som var fra, hvilken kommune var? Sandøy, ja. Og du fortalte i går, hvor mange mennesker var det? 1200-1300? 1300 totalt, eller litt over 1300. 1300 kroner, ja. Vi har jo, jeg husker fra den store orkanen, da var Tustna, den hadde, jeg tror det var 1160 mennesker, cirka 1100 på Tustna. Og vi har jo hatt veldig, altså mange, vi har jo cirka 50 kommuner i landet under 1000 innbyggere, eller hva det er. Så det veldig, veldig stor forskjell. Så nå går vi jo inn i den kommunestrukturreformen sannsynligvis. Eller den jo startet opp. Og da kommer jo dette spørsmålet opp om hvordan vi egentlig kan regne med minstegarantier på kommunale tjenester og funksjon. Og det henger mye sammen. Det klart at hvis den som på Sandøy steller med beredskap, jeg er helt sikker på at vedkommende steller med mange andre ting også. Blant de 1100 menneskene så kan ikke vedkommende ha, det neppe noen i Sandøy kommune som har bare ett årsverk. Dette jeg skal stelle med kommunens beredskap. Jeg tror ikke det. Og hvis da vedkommende, eller når vedkommende på ferie, syk, svangerskapspensjon og alt dette, hvem det egentlig da som tas av det? Så små kommuner, eller et rett spørsmål. Men det jo ikke bare i små kommuner hvor du kan... Unnskyld. Kom igjen. Nei, jeg kan ta etterpå du. Ja, det jo ikke bare fordi at... Det jo ikke bare nødvendigvis slik
at i små kommuner så har de så små ressurser til å ta det beredskapsmessige. Det kan være relativt store kommuner, men hvor det ikke er ansett som høyt prioritert. Det er klart at en Sandøy kommune kan jo være en utsatt kommune ut fra klimamessige forhold og storm og uvær. Men det kan være godt være at i en større kommune så bruker de faktisk enda mindre ressurser til beredskapsmessige forhold i kommunen enn i Sandøy. Det kan godt være, jeg kjenner ikke noe til. Poenget mitt, det er bare det at uansett så vil man jo stå for vanskelige politiske prioriteringer når det gjelder hvor mye ressurser skal vi sette inn på samfunns- og sårbarhetsarbeidet i vår kommune. Men det er jo ikke jeg vet om sett noen innslag om beredskapen og... Ja, nei, de setter ikke, de kan ikke sette minimumskrav til årsverk og hvor stor, nei, det kan de gjøre, men de setter altså visse nivåer, for eksempel øvelser og sånne ting, men det, de kan jo ikke være mer spesifikke enn det. Nei, mannskap, hva kan man vel gjøre? Ja, hvor mange mann? Nei, det er bystyret som setter minimumskrav til mannskap og sånne ting, da. Men DSB har vel et krav til kommunen at de skal være... Så så mange for eksempel på forebyggende og feire forhold til pipa og sånne ting. Nei, du tenker på, det er vel den forskriften du er litt inne på der, det som jeg har nevnt i det notatet som jeg skal få. Dimensjoneringsforskriften. Ja. Men jeg tror ikke den går så detaljert at den sier at en kommune skal så mye årsverk på feieforvaltning. Men de har på utrykningsmannskapet, har de. Ja. Utrykningsmannskapet for å kunne rykke ut en brand, der er det spesifikke krav. Hvis en kommune er opp eller unn, cirka, eller over et visst antall mennesker, så skal det være så og så mange kasernerte mannskaper. Det har de. Men på mange områder som har innvirkning på beredskapsmessige spørsmål, så finnes det jo ikke spesifikke bestemmelser. Og det er jo ikke slik at i Oslo så kan de bestemme hvordan dette skal utøves på Røst og på Røros og i de enkelte kommunene. Det er heldigvis ikke slik. Og det vil være helt umulig, fordi vi har et voldsomt spenn i kommunenes kapasiteter og størrelse. Voldsomt spenn. Ja, kom igjen. Ja, det er vel en dreining i den at de fleste forskrifter så er det slik at opp til kommunene og dimensjonere ut fra det som er behovet, og det krever da mye kompetanse. Og ja. Så det at det går vekk fra konkrete krav, ja, krever også mye, ja, mer av kommunenes, ja, arbeid. Da, eller, ja. Det du sier, det har jo mye med det prinsippet kvalitetssikrings skal vi si, regime som vi har i mange forskrifter. Egne bestemmelser om det. Og der er det slik at det er ikke de sentrale myndigheter som bestemmer kvaliteten, kompetansen, innholdet i den og den ordningen. Men det er en produsent som kan selv sørge for at de og de og de, enten er produsent av stoler eller du er produsent av tjenester. Så kommunene, som du sier, det er generelle minimumsnivåer som kan defineres litt rundhåndet da. Så det er jo ikke noen spesifikke krav, bortsett fra på noen få områder, sånn som kasernerte mannskaper og så videre. Da tror jeg vi... før vi går inn på selve... Vi får jo en sekvens senere her om knyttet til HMS. Det er altså slik at i dette kurset, siden beredskap i arbeidslivet er så viktig, så tar vi også med HMS. Biten. Men når vi snakker om kommunene, så må vi være klar over at kommunene er både en forvaltningsmyndighet som kan styre over kommunens borgere. Det er det ene perspektivet. Det andre, det er jo at kommunen også er en arbeidsgiver. Og det finnes bestemmelser som arbeidsgiveren, enten det er fabrikkeier eller om det er kommunedrifter, må forholde deg til som arbeidsgiver. Og det er HMS-arbeidet. Altså følgelig, kommunen må også ansvarlig for at arbeidsmiljølovens bestemmelser og forskrifter blir lagt og fulgt opp av kommunen som arbeidsgiver. Så vi må ha de to etasjene i hodet klart. Det ene er altså kommunens krav til borgerne knyttet til beredskap og forvaltning av de spørsmål. Og det andre, det er
kommunens ansvar som arbeidsgiver for de som jobber i kommunal tjeneste, enten på rådhus eller på en skole. Ja, da går vi videre. Ja, vi går da tilbake til boken som flere av dere har. Det er selve lovteksten står grundig omhandlet i boka. Og jeg skal komme inn på hovedinnholdet. Men man må være klar over at når Hans Sager kommer, så vil han som beredskapsleder i en kommune, han vil også forholde seg til et mer detaljert forskriftsverk, altså en forskrift, som kom samme dag som selve loven. Så til selve loven, sivil beskyttelsesloven. Den heter altså formelt langt mer enn det. Den heter, den omfavner også sivilforsvaret. Den loven gir den enkelte kommune forpliktelser i to retninger. To retninger. Og her ser vi linken mellom lokale forvaltning og sivilforsvaret, som er en viktig, statens viktigste, skal vi si, krisehåndterings støtteapparat for alle mulige tenkelige ulykker. Det er slik at sivilforsvaret har jo plassert seg utover i Norges karte med hos noen vertskommuner. Vi har fått sivilforsvarets anlegg inn på Sunndal med lager, og sånn har vi det mange steder rundt omkring kommunen. Og det er altså sivilforsvarets sentraladministrasjon i DSB som bestemmer, etter drøftelse med kommuner og fylker naturligvis, men det er de som bestemmer, nå er risikosituasjonen i landet vårt slik at vi vil etablere et lager i Mo i Rana, for eksempel. Det bestemmer de helt selvstendig. Det er beredskapshensyn som bestemmer hvor i landet de vil ha det. Vi risikerer en ny pandemi i Nord-Norge. Vi ønsker å øke kapasiteten og beredskapen i denne landsdelen. Vi bestemmer vi vil ha et etablissement i denne kommunen. Denne loven regulerer hvilke plikter den vertskommunen har overfor sivilforsvaret. Og det er ganske store plikter. Når den loven kom, så opphevet vi dermed den sivilforsvarsloven av 1953 som jeg snakket om, som kom i den store bolken med beredskapstiltak i samfunnet for å gjenoppbygge land etter krigen. Den loven er da opphevet, og så er sivilforsvarsdelen tatt inn i denne loven, som heter sivilbeskyttelsesloven, eller vi kaller den det. Med andre ord, skal du ute og hente lovbestemmelser som regulerer hva skal sivilforsvaret gjøre, hvordan er sivilforsvaret organisert, hvilke rettigheter og plikter har de som er i sivilforsvaret, skal du gå til denne loven. Det er egne bestemmelser om sivilforsvaret. Den andre elementet som vi kommer inn på i denne sammenheng, det er at de kommunene, for eksempel Sunndal, vertskommune for sivilforsvaret, de har da omfattende plikter, og det finner vi i den loven. Den viktigste, altså den delen der, gjelder jo bare noen kommuner. For sivilforsvaret har ikke etablissementer i 430 kommuner. Den delen der, den gjelder alle landets kommuner. Og den ser på hvilke beskyttelseskrav har du, jeg, tanta på Røros og alle borgere i landet, for vi bor i en kommune. Og den enkelte kommune har et beskyttelsesansvar for alle disse menneskene. Og de pliktene står i denne loven som vi skal komme inn på. Med tilhørende forskriftsverk. Var det greit i forståelig innledning? Flott. Altså,
de mer detaljerte forskrifter for hvordan kommunen skal håndtere møter og innkalling. Det står her, og det kommer helt sikkert Sager til å komme litt inn på. Han er i bedre. I fylket her så har vi, det er 5-36 kommuner. Og det er bare to kommuner i dette fylket som har gått til det skritt å ansette en egen beredskapsleder som har liksom det daglige ansvar for denne driften. Ellers altså i småkommuner, vi har nevnt Sande her, så er det klart at der er det en eller annen i kommuneadministrasjonen som har sikkert en eller annen delstilling, en deloppgave, og kaller inn til beredskapsmøter og ser på kommuneberedskapsplan og så videre. Det er kanskje ikke de er oppe på det nivået heller. Det vet ikke jeg noe om. Det er veldig spennende, og vi skal være klare over det når vi snakker om det. Men det er systematikken. Neste. Ja. Da tar vi først dette med sivilforsvaret. I grove trekk. I grove trekk. Så gjør vi oss ferdig med det. Sivilforsvaret, som dere har en utredning på bordet, den heter altså Forsterkningsutvalget, som det er gjort en del av pensum, som omhandler sivilforsvaret, heimevernet og politireserven. Sivilforsvaret er jo da foreslått å bli landets eller statens beredskapsressurs, eller hva de kaller det. Det er foreslått et nytt navn. Jeg er ikke sikker på om det går igjennom etter min mening. Det er så. Men i forhold til sivilforsvaret i selve lovens to viktige bestemmelser, 12 og 13, så har vi selve rosinen i pølsen, hvilke plikter har kommunen overfor sivilforsvaret. Og her er de i grov systematikk. I alle henseende så skal vedkommende vertskommune bidra og støtte til at sivilforsvaret gjennomfører sine oppgaver og tiltak. Og så kommer vi inn på en del kostnadskrevende. Dette koster penger. Dette koster penger. Det betyr at når de har bestemt seg i DSB at vi vil ha et nytt anlegg, så reiser de med fly til Modo, og så blir det sånn at vi kunne tenkt oss anlegget ditt. Ja, så sier kommunen at ja, men det, vi vil ikke ha noe nyetablering for dere. De har plikt til å stille rom og kommunal grunn. Altså hvis kommunen eier en grunn i et areal i nærheten av Mosentrum, så har de plikt til å stille rom og kommunal grunn til disposisjon for sivilforsvaret. Her skal vi bygge et bombesikret rom eller hva det er. Her kommer staten, et statlig organ, og sier at dette er beskyttelsesmessig så viktig. Her vil vi ha et lager. Kommunen må stille til DISP. Skal videre sørge for innkvartering og bespisning når dette er nødvendig. Sivilforsvaret, for eksempel relatert til dette kurset her, så må vi, Kjetil Nilsen vil helt sikkert komme inn på FIG. FIG i sivilforsvaret, det er altså fredsinnsatsgruppene. Det er spesielt kompetent personell som er blitt drillet, utstyrt, kurset for fredstidsoperasjoner i nærmiljøet. Brann, for eksempel. Det er fantastisk flott satt opp. Når de har en øvelse, så skal de sørge for innkvartering og bespisning når dette er nødvendig. Og den plikten gjelder faktisk ikke bare i vertskommunen, men det gjelder også i besøkskommunen. Så hvis sivilforsvaret derifra da vil på Tustna eller Aure kommune, så må de da sørge for det. De skal bygge og vedlike offentlig planlegging av, eller offentlig planlagt tilfluktsrom. Det skal kommunen gjøre. Og de skal bistå ved gjennomføring og evakuering. Kommunen er ansvarlig for påløpende kostnader med mindre annet er særlig bestemt. Det er sånn vi jurister uttaler oss. Dette er regelen hvis det ikke noe annet er særlig bestemt, sier vi. Ok. Men jeg må skyte inn slik at de ikke tror at Sunndal kommune blir flådd av dette her. Det finnes en kostnadskompensasjonsordning som ligger lenger ned her.
Kommunen ansvarlig for lagring og vedlikehold av sivilforsvaret utplasserte utstyr. Brannsprøyter, motorsager og så videre. Luftputer og alt dette. Det skal jo være tørt og skal være likeholdes og ses. Og så gir departementet da naturligvis forskrifter. Det er jo det de gjør. Vi styrer landet gjennom forskrifter, sier jeg. Og her har man da lagt inn fordeling av utgiftene for, som ligger i selv, som forpliktelsene utløser. Så det er ikke slik at, at Sunndal kommune blir flådd av sivilforsvarsforpliktelser, men de får en del gjøremål som de står ansvarlig for, men det finnes altså noen økonomiske kompensasjonsordninger for direkte påløpende utgifter. Jeg har ikke det på foilen, men i selve lovteksten, så, og det vil Nilsen sikkert komme inn på, jeg er så spesielt begeistret for sivilforsvaret, jeg synes det er en fantastisk ressurs. Vi har altså et lovgrunnlag som gjør at folk kan bli trukket inn i sivilforsvaret for en tjenesteplikt. Før så var dette knyttet til vernepliktsverket, dette er litt annerledes nå. Men poenget er det at både kvinner og menn kan komme inn i sivilforsvaret mellom 18 og 45, eller hva det er for noe. Men det kommer sikkert Nilsen, for så vi har en lovforpliktelse der. Ok. Ja, så har vi den andre beinet, det er liksom det som gjelder alle kommunene. Det er jo det som var selve bekymringen for sårbarhetsutvalget. Det er de øvrige bestemmelsene 14 og 15, hva er det for noe, i loven. Ambisjonen til lovgiver har vært, vi må øke fokus i kommunene. Høyere fokus. Bedre systematisk beredskapsarbeid. Og kvalitet i kommunenes beredskapsarbeid. Og så kommer jo det som er linken mellom dette kurset og neste kurset. Altså det, dere går jo med et parallell kurs her. Vet ikke hvilket nummer det er. Jeg har begynt BSK 105. Hva heter det? 120? Ja, ok. Der kommer linken til hvorfor kommunene skal drive med risiko- og sårbarhetsanalyse. For det er primærplikten etter denne lovbestemmelsen. Det ble det satt veldig hardt trykk på i sårbarhetsutvalget, og er kommet veldig klart fram i lovbestemmelsen. Kommunen skal arbeide, skal baseres på systematisk risiko- og sårbarhetsanalyse. Man skal kort og godt kartlegge hvilke uønskede hendelser som kan inntreffe i vedkommende kommune. Vurdere sannsynligheten for at de kan inntreffe, og i så fall hvordan de påvirker kommunen. Her er jo dette er en annen beskrivelse av definisjonen som vi har gått gjennom. Hva er risiko? Det er mulighet for at noe kan skje. Og i så fall det skjer, hva er da konsekvensen hvis det skjer? Det er de to leddene i risikodefinisjonen. Så det er direkte tatt inn i selve loven. ROS-analysen skal da legges til grunn for kommunens arbeid etter plan- og bygningsloven. Det står spesifikt i loven. Jeg sa det innledningsvis at uavhengig av sivilbeskyttelsesloven så ligger det i plan- og bygningsloven en bestemmelse om å ta hensyn til beredskapsmessige utfordringer. Den skal altså legges inn der. Og så er det plikt til jevnlig oppdatering. Det er ikke bare at de skal utarbeide en ROS-analyse, men skal vi jevnlig oppdatering. Hva sa du nå? Er det krav til hvor ofte det oppdateres? Er det den vi kommer inn til som har hvert år? Eller? Nei, det er beredskapsplan det kanskje. Nei, det ble nå satt du med ditt. Kanskje det er svaret på neste. Kan du trykke på neste? Er det fylkesmann som fører tilsyn i forhold til, ja. I forhold til ja. Det er litt tilbake til ditt spørsmål i går. Dette med tilsyn. Jeg svarte, og det er korrekt svar,
Det fylkesmannen som utøver tilsyn knyttet til dette arbeidet som som utløst av denne lovteksten I sivilbeskyttelsesloven. Men det mye av dette stoffet som også har sin lovlig forankring, legal forankring I brann- og eksplosjonsvernloven. Og den biten det DSB som har tilsynsmyndighet. Men justitiedepartementet, så vidt jeg orientert, så ønsker de å føre alt det tilsynsoppgaven over til fylkesmannen. For det litt meningsløst at DSB skal reise landet rundt til alle kommuner, eller reise rundt og bare spesifikt gå på... DSB med en sånn samordning hvor de sammen med andre organer har fører tilsyn... Ja. Ok, ja. Men dette jo egentlig bare et formelt spørsmål. Skal det formelt overføres fra DSB? DSB har det mothensyn at det viktig for dem å ha et blikk på hvordan brann- og eksplosjonsvernlovens bestemmelser forvaltes utover I landet, og det selvsagt et poeng. Så jeg har ikke noen nærmere kunnskap om det. Men jeg vet det ordningen per I dag, fylkesmann, tilsyn. Hva slags jobb, eller hvor I systemet du? Jeg jobber som industriverneder I en produksjonsbedrift. Produksjonsbedrift, ja, nettopp. Plan skal I minimum, ja. Når det gjelder en beredskapsplan, Kristiansund kommune, alle kommuner, skal ha en beredskapsplan. De har jo flere delplaner, men altså en hovedplan. Som baserer seg på denne risiko- og sårbarhetslyset arbeidet. Og planen skal minimum holde plan. Det skal være kriseledelse. Man skal definere hvem kriseledelsen I Kristiansund kommune. Eller hvilken kommune. Det skal være varslingslister. Det ressursoversikt. Evakueringsplan. Og plan for informasjon til befolkningen. Dette planelementer som står I selve lovverket. Det verre det merker seg normalt, så vil jo dette stå I forskrifter og forventninger langt ned I kildehierarkiet, men her det lagt opp I lovverket. Planen skal oppdateres minst en gang per år. Den skal oppdateres minst en gang. Ja. Når det gjelder Her det mulig at falt ut plikt til plan- og ROS-arbeidet. Det vel der det står poenget med at de skal samordne seg mot nabokommuner og så videre. Det også, det bare falt ut tekstlig der. Men det jo særlig viktig her de private. For det jo mange kommuner også her på Nordvestlandet hvor vi har tunge, store industrivirksomheter knyttet til relativt små kommuner. Så en industrivirksomhet kan ha alfa- og omega-rolle I vedkommende kommune egentlig. Vi kan tenke på OSV, Årdal Sunderverk, Hydro Aluminium, og flere store bedrifter. Nyhamna naturligvis, Kjellbergården og flere tunge store bedrifter. I de enkelte kommuner så jo de som utgjør liksom, ressursmessig de nøkkelpunktene. Du var jo ut på din kommune så det jo en fiskeribedrift. Nei, ikke fiskeri, det industribedrift. Ute hos dere. Hva produksjonen egentlig? Hva de produserer? Vensja til ankerhåndteringsvensja og til... Ja. Maritimt utstyr, altså hankerotering spesielt, ok. Ja, ansvar og organisering relevante. Offentlige og private aktører inviteres til å delta I arbeid med ROS-analysen. Det altså særlig viktig at man integrerer de som har noen forutsetninger for å mene noe. Skal dette være litt meningsfylt? Så har vi selve sammensetning av beredskapsrådet. Vi kommer inn på her, det to forskjellige organer som har med beredskap I kommunene å gjøre. Nå jeg ikke sikker på om alle kommunene har klart for seg hva et beredskapsråd og hva kriseledelse. Men etter det formelle regelverk så det altså da slik at beredskapsråd det et samråd uten beslutningsmyndighet. Men jeg tror enkelte kommuner praktiseres det helt annerledes.
Dette et råd som jevnlig kommer i sammen for å drøfte og koordinere innspill knyttet til ROS og planarbeidet. Men kriseledelsen, det et begrep som brukes i selve loven. Og det noe annet organ, men det kan godt være faktisk de samme personene. Men det et annet organ. For det det kommunens ansvarlige beslutningsorgan under krisehåndteringen. Det altså akutt krisehåndtering, formelt sett fra jusens side. Beredskapsrådet, det da langsiktig arbeid, hvor delvis det kan være de samme personene, men perspektiven forskjellig, og her har beslutningsmyndighet rettslig handleemne, som jeg snakket om her, på vegne av kommunen. Kan du si at beredskapsrådet driver litt forebyggende arbeid? For eksempel? Og at kriseledelsen under en akutt fase? Ja, det kan godt si. Hvis dere ser på begrepet beredskapsråd, så i går så hadde vi fylkesmann og fylkesberedskapsrådet. Det akkurat det samme. Altså ikke det samme nivå, men det samme oppgaver. Det et nettverk av personer som kommer sammen fra nøkkelindustri, offentlig, havnevogn, politi, og så diskuterer vi for eksempel om, ja nå det varslet at det kommer en ny industriutbygging der, eller kommer en ny tunnel der, eller et eller annet. Og her må vi passe på at dere må ta det inn i planene deres, du må ta det inn i deres planer, og hvordan det, sånn og sånn og sånn. Altså det et samtaleforum, primært et beredskapsråd. Mens det den avgjørende beslutning for hva som skal gjøres. Nå brenner det, eller nå tunnelen stengt, og så videre. Nå pandemien løs, og så videre. Akutt krisehåndtering. Det må da være slik, etter loven, at det kommunestyret, skråstrek bystyret, som har øverste ansvaret for kriseledelsen. Og det vil si at ordføreren må jo være der. I kriseledelsen må ordføreren være. Nå vil det jo slik være i mindre kommuner, at det jo administrasjonen, for eksempel rådmann da, naturligvis. Rådmann jo sjef for administrasjonen i kommunen. Og gjør alt minus det som skal opp til politisk nivå. Men han vil jo være ansvarlig for å iverksette de beslutninger som kommunledelsen har hatt. Og normalt så vil jo rådmannen styre dette fordi at det ligger innenfor de fullmakter og beslutninger som ligger på politisk nivå. Ordføreren kanskje på et møte hos fylkesmannen, og rådmannen vil jo sitte og styre dette i stor grad. Men formelt så det altså det politiske beslutningen knyttet til her som ansvar. Så ordføreren eller politisk nivå må alltid være orientert etter loven. Nå det også slik at i større kommuner, for eksempel Ålesund og Kristiansund, så har de da egen beredskapsleder, hvorav Hans Sager kom hit i dag. Og i mange saker vil jeg tippe at han håndterer mye av dette stoffet, fordi at rådmann, både ordføreren og rådmann borte. Så jeg vet ikke hva som stillingsinstruksjonen men det får så være. Men altså, det må være noen som håndterer dette. Kaller inn til møte, brandsjefen må inn, helsesjefen, helse og sosial, og så videre. Og kontakt med politiet. Det vel at det beskrevet et eller annet sted, hvem som har ansvarlig. Ja, riktig. Og det står i den loven som dere... Er det noen som ikke har den boken? Nei, det veldig bra. Og den, på disse spørsmålene synes jeg den boken veldig god. Den praktiske gjennomføringen kan man altså... Der står jo kommunen veldig fritt, forutsatt at det ikke... Det må jo avpasse situasjonen. Og forutsatt at ikke den får åpenbare svakheter for noen av borgerne. Da. Det jo borgernes interesse som kan ivaretas ved dette systemet. Det ikke kommunens ansatte. Det borgerne som skal ivaretas. Forhold til media alltid, som jeg sier, enhver krise har en krise til på kjøpet. Og det media. Hvordan håndterer media? Det skal altså legge merke til at det skal opp her plan for informasjon til befolkningen.
Jeg vil tro at større kommuner har allerede i planverket at man en gang det smeller, og det er møte i kriseledelsen, så er det en som får ansvar for mediehåndtering og informasjonsopplegget. For eksempel i Kristiansund kommune så har de jo Petter Ingeberg eller egen infoenhet er det vel, så de knyttes jo inn i dette systemet en gang. For eksempel stengning av broene, som de hadde en sak her, som sikkert Sara kom inn på. Poenget er at jeg tror nok ja, det er jo sagt liksom i teorien, i beredskapsteorien, at for å unngå panikk, for å virke ryddig, skape tillit, så er det viktig at øverste sjef av og til gjør seg tilgjengelig på media. Når det smeller virkelig i regjeringsapparatet, så må vedkommende statsråd på Dagsrevyen. Og slik er det også på lavskalanivået. En stor bedriftseier som får en erfaring med et eller annet voldsomt i bedriften, det forventes at han da stiller seg til disp og er for journalistene. Og jeg tror at man kan ikke undervurdere betydningen av at for eksempel en ordfører står frem. Tenk på Ålesund-saken, Fjelltunveien, var det den blokka, ja. Som raste ut. Da var det tilfeldigvis Tømmerdal, som da var ordfører, han var i Oslo. Men den som var fungerende var ordfører, var jo Lodve Solholm, som da satt på Stortinget, men han var i byen. Og han opptrådte, var det samme kveld eller dagen etterpå, så var han flere ganger på TV-en, og gjorde en veldig god figur, etter min oppfatning og manges oppfatning. Og så kom ordføreren tilbake og kunne da steppe inn. Nå ble jo Lodve Solvar, for han senere ble jo fylkesmann her, men det hadde ikke noe med det å gjøre. Selv om, altså det er viktig at sjefen står frem. Og jeg er helt sikker på at hvis det skjer noe dramatisk, for eksempel i Kristiansund, så vil jo Per Kristian Øyen bli kalt på scenen med en gang. Spørsmål om beredskapsleder. Det kommer helt sikkert Saga litt inn på. Han fungerer da i beredskapslederfunksjonen. Og en av to kommuner i fylket som har sett seg tjent med å ha beredskapsleder. Jeg vil tippe at noe av årsaken til det er at Kristiansund kommune kom inn i en veldig ekspansiv utviklingsperiode med gass og olje og dette, og man fikk så mye press på spørsmål knyttet til beredskap, at de valgte å etablere en beredskapsleder. Og han gikk jo på dette kurset, det første kurset, og jeg sa det til høyskolen at i denne regionen her så må det være veldig relevant for denne type utdanning, fordi at det som blir etterspurt er både i næringsliv, industrien og i kommunal og offentlig forvaltning, så vil det være dette med beredskapsledere. Så dette kurset synes jeg da kunne være litt mer nesten designet med sikte på beredskapsledere. Det var det. Neste. Ja. Jeg tenkte egentlig at vi skulle bruke neste time for å kutte ut den der doseringen. Skal vi heller ta en break, det skulle vi gjort, og så gå løs på dette spørsmålet og ta en diskusjon om dette temaet. Kommunen, hvordan det funker ute i kommunene, og i hvilken grad er beredskapsspørsmålet en del involvert i kommunereformprosessen. Nå må vi ha pause til, da tar vi pause til 10:30.